Men jeg sier ikke at du ikke har sjans. Men jeg sier bare at den er veldig liten. Ok, det er første mann til villeplassen. Er du klar, eller? Ok, klar. Ferdig. Gå! Stopp! Av disse pinnene. Selvfølgelig, herregud. Hvordan klarte du det egentlig? Jeg havna i ulykka da, vet du. Skal vi se, pass på nå. Signe deg, gutten min, for du er god. Og nå skal du få som fortjent. Løp nå, løp så fort du kan. Så skal du se at du kan ta igjen disse gutta. Svarte deg, Gent. Nå løper jeg. Lykke til. Alvor nesten da. Nei, det kan diskuteres. Men du, så er det siste mann, eller? Nei, vet du hva? Jeg har ikke sett den i det hele tatt, da. Hvor er det han har blitt, da?